Jeg har sett en del ganger før, men aldri noen gang vært så grepet etter en forestilling som i dag. Det var intens, spennende, annerledes, moderne, nyskapende. Ja, fantastisk bra. Hva husker du best? Hva jeg husker best? At Peer Gynt lot han som var far til mange små dø. Det er noe jeg sitter med, også denne siste scenen hvor Per og Solveig endelig er sammen igjen. Den har jo, da kom det en liten tåre. Det frister til å komme igjen ved senere anledninger. Absolutt. Jeg tror jeg kommer igjen neste år.